Dit som holder meg er en hellig anloi. Det er ekte Maranata-fart. Det er mange som har den formeningen at det skal gå så sakte at folk kan greie å følge med, sier de. Ja. Men hvis du har tenkt å komme sakte til himmelen, så kommer du aldri med. For der skal vi rykkes bort, Snorre. Og der omgjør at ikke du er svimmel. Og det nytter ikke å si til Jesus, men det går så fort at jeg greier ikke dette her, ja. Skal rykkes i skyer opp i luften for å møte Herren. Nå har vi en broder fra Fredrikstad her som vil innlede med et Guds ord. Broder Knut. Broder Knut.